Ja, da var det på tide med en ny videoblogg. Jeg tror jeg prøvde å lage video av de tre siste dagene nå, men hver video har bare vært sykt clean, egentlig. Bare skikkelig teit, rett og slett, da. Men nå var det. I kveld så blir jeg mest sannsynlig hjem, tror jeg. Glad i meg i dag, Espil. Jeg fikk jo også melding da på Worldfeud om en fra en læreren som kvas på. Hei Erika, Frank her. Har hørt mye på lærerværelset om at du blogger. Du kunne vel ikke nevne favorittlæreren din? Ja, det... Jeg skal nå i hvert fall hilse til Frank da, som er definitivt favorittlæreren min. Ja. Hvis det sikkert skjer, så har jeg endret litt på designet, og jeg følte at det jeg hadde før da, eller det er jo på en måte samme designet, bare litt andre farger og bedre nå. Før så var på en måte bloggen litt tom. Hvis jeg blir hjemme i dag, så kan jeg få prøvd å spille inn sminkevideoen til dere. Jeg hater den sminkevideoen. Den nyeste sminkevideoen jeg har nå, den er jo stygg. Nå fikk jeg sånn flashback om det for meg. Mye bedre. Ha det! Hei, videoblogg! Ja. Oi! Hva sa du? Proud! Du er ikke Jesus som ligner på en gris, nei! Oi, stakkar! Om dagen, og da så jeg at det ble filmet inn på Amfire. Yes, men først så bare ta opp mappebøkene, og så jobbe med lekser dere. Har dere hatt sånn pizza-ting? Nei, det var elevkveld forrige veke. Åja! Dessverre. Men det blir en ny elevkveld i januar, over mitt. I don't want to have an exam in your mouth. Nå kommer jeg. Erik er fram? Ja! Bra. Anna Rødseth? Ja. Maria Solvang? Nei. Julie Iversen? Nei. Kristian Isaksen? Nei. Vasa, utskjuttmix. Anna Vikhagen. Nå er det